Hei og velkommen til Lagehjem. Hvert år får vi masse spørsmål om CrossTech, og vi skal i dag belyse litt av de sakene som vi får mest spørsmål om. Det første er hvilket CrossTech bruker jeg på hvilket underlag. I hovedsak kan man dele inn i fire typer CrossTech. Det første vi ser her er et sanddekk. Her ser man hvordan skovlene går den veien for å skuffe unna sanda. Det samme gjelder på fordekket. Her er det så det skal sitte godt fast ned i sanda. Disse dekka egner seg også veldig på et bra annen type underlag, og det er skikkelig gjørmereis. Her vil man få skuffa unna gjørma, men dere må ikke sette på de dekkene hvis det er fare for at det skal tørke opp, da blir det superglatt. De dekkene vi selger mest av er dekkene i mellomsegmentet. Der kan man tenke at man kan dele til medium soft og medium hard. Medium soft betyr litt løsere baner, medium hard betyr litt hardere baner, men fortsatt ganske løst underlag. Forskjellen på disse er at de som er soft, er det litt større avstand på knastene, litt nærmere på dem som er til hardere underlag. Fordelen med det som er til løst underlag er at det er litt mykere gummi, det sitter litt bedre. Ulempen er at det slites litt fortere. Den siste kategorien med crossdekk vi har er til virkelig hardbane. Det finnes ikke så mange sånne baner i Norge, men Tønsberg er for eksempel et av dem, eller man kommer nedover i Frankrike i Spania. Da er knastene litt tettere, og det er laget for å få ordentlig grep. Disse dekka er et must når det kommer til hardbane, men det fungerer utrolig dårlig på andre underlag. Her er også knastene litt hardere, så det ikke vil bli rivet og sletet når du kommer ut på banen. Vi får en del spørsmål om det er forskjell på billig og dyre dekk, og det er det klart at det er. De billige er ofte produsert i Kina, mens de som er litt dyrere og bedre har bedre oppbygging, og sånn som Bridgestone sine er produsert i Japan. Det man også skal huske på er at hvis dekkene er alt for billige, så er de trolig gamle, og det kan gjøre at når du kommer ut og begynner å bruke knastene, så vil de brekke. På alle dekk så er det et tall som angir når de er produsert, og det kan være greit å se på. Som vi ser på det dekket her, så står det 0322, og det betyr at det er produsert i mars 22. Det er et helt nytt og ferskt og fint dekk. Hvis dekkene blir for gamle, så er de også veldig kronglete å få på. De blir harde i kanten, og da skal du jobbe litt for å hjelpe å få dem på felgen. Et annet spørsmål vi også ofte får er, kan jeg gå ned eller opp på størrelsen på dekket? Og på det første i dimensjon, som for eksempel dette som er 100 og 110, så kan man stort sett gå opp eller ned. Det betyr at det er 1 cm bredere eller smalere dekk. Når det kommer til den siste dimensjonen som er tommer, der kan du ikke bytte, for da får du ikke på felgen. Noen steder kan det også være fordel å gå opp, for eksempel på en ordentlig sandbane. Kanskje noen vil bruke 110-dekk for å få litt bedre grep i bakken. Men til vanlig så anbefaler vi å bruke det som står oppgitt fra fabrikanten. En annen ting vi også ofte får spørsmål om, og vi har lyst til å tipse litt om, er at når du skal skifte dekk, tenk på å kjøpe deg ny slange. Der finnes det tynne slange og tjukke slanger. De tjukke tåler mer, og skal du kjøre løp og så videre, så bør du ha tjukk slange i crossdekket. Et alternativ til slangene er også mos. Det er en slags pølse som du ligger i dekket. Da får du riktig lufttrykk, og du slipper å punktere. Veldig kjekt. Et annet tips vi også har lyst til å komme med er å tenke litt på at du faktisk må bytte fordekk. Vi selger alltid mye med bakdekk. Det slites med bakdekk. Men fordekket er faktisk det som gjør at du får traction og grep i bakken. Så bytt oftere fordekk også hvis du kjører aktivt på løpsfronten. En ting som også er viktig å tenke på er jo faktisk at hjulet må være i bakken for at man skal ha mest mulig fremdrift. Når du skifter hjul og får et nytt dekk, er det også viktig at du sjekker over bakhjulslager, støtdempelager, linklager, så sykkelen vil fjære riktig og få hjulet i bakken. Det var dagens dekktips fra AGN. Vi har masse dekk på lager, og lurer du på noe, så er det bare å ta kontakt med oss. Velkommen!